se noen falle ut i vannet her på bryggene, spesielt i Oslo, så er det plassert ut redskaper, sånn som det her. Både livbøye og hake, som er den lange stangen du ser. Og hvis du ser noen som drukner, så er det viktig å bruke disse først. Ikke hoppe ut i vannet selv, men å starte med å bruke enten bøya eller den haken. Hvis man prøver å hoppe ut i vannet selv, så kan det fort bli to personer som holder på å drukne, og ikke bare den som i utgangspunktet holder på å drukne. Det her er da en trygg bøye. Her er det en sånn metallhake som det bare er å ta av. Tar du opp bøya. Den i midten her, det er snoren til bøya. Da må du ta lokket på den, så ligger tråden her. Når du skal kaste den, så må du holde på denne. Hvis ikke, så flyr den ut sammen, ikke sant? Da står jeg på den, og så kaster jeg ut bøya. Da har jeg en tråd, får personen til å ta tak i bøya, og så trekker jeg personen inn til kanten. Her i Oslo så er det stiger, som er plassert litt rundt omkring på bryggene. Da kan man dra personen bort til stigen, og få personen til å klatre opp selv, eller så kan man klatre ned og så hjelpe de opp. Så er det denne haken, som egentlig bare er en lang stang, som man kan bruke til å rekke ut til en person som trenger hjelp. Få personen til å ta tak og dra den inn til kanten. Man kan også med den her feste enden, hvis personen ikke har mulighet til å ta tak i en bøye for eksempel, så kan man feste den i klærne og så dra personen inn til kanten, da.